Hei, jeg heter Magnus Nord, og i denne lille videoen så skal jeg fortelle deg litt om bruk av Facebook sammen med studenter. Hvis du er en av skeptikerne som ikke har noe særlig sans for Facebook, så kan du egentlig slå av denne videoen her med en gang, for denne videoen er ikke beregnet på deg. Denne videoen er beregnet på de som ønsker å forsøke seg å bruke Facebook sammen med studenter. Og jeg skal fortelle deg litt om hvordan og hvorfor gjøre dette her. Til hvorfor aller først. Vi har jo flere offisielle informasjonskanaler i høyere utdanning. Ofte så er det e-post, studentene må lese e-post hver dag, og det er et LMS på Høgskolen i Østfold, så er det Fronter. Hvis du går ut og titter på hvor mange studenter som faktisk leser e-post hver dag, og hvor mange som er logget inn på Fronter hver dag, eller som har vært logget inn i det helt tatt på e-post eller Fronter, så er det relativt depressiv lesing. Jeg er ikke ute etter å si at vi skal erstatte noen av disse mediene, men vi bør prøve å gi informasjon, i hvert fall ifølge sånn jeg synes det, i de arenaene og i de kanalene der faktisk studentene befinner seg. Og jeg sitter og lager denne lille videoen i februar 2012, og i dagens Aftenposten så fant jeg nye ferske tall fra TNS Gallup, som viser at den norske befolkning per februar 2012, så er det 71% av den norske befolkning som er på Facebook. Og 53% av den, litt over halvparten, de er der hver dag. Den store studentgruppen min i hvert fall, den befinner seg i gruppen som er definert mellom 12 og 29 år. Og i den gruppen så er det faktisk hele 89% som er innom Facebook hver dag. Det vil si at dette er den super mest brukte kanalen blant våre studenter. Nå kan vi godt ha våre egne, og så kan vi sitte på vår egen høye pinnestall, og så kan vi si at nei, vi har sagt det er den offisielle. Da bryr vi oss ikke nødvendigvis at mottakeren mottar kommunikasjonen vår, men vi bryr oss om at vi har gitt den. Et godt alternativ kan være Facebook. For mitt studie, IKT for lærere, så gikk jeg over til som et prøveprosjekt, høstsemesteret 2011, til å bruke Facebook sammen med studentene mine i faget mitt. Jeg valgte å bruke Fronter til å levere oppgaver med, mens all diskusjon og kommunikasjon med studentene mine, det gjorde jeg på Facebook. Dette er et kurs for lærere, og jeg ville at lærerne skulle ha et forhold til Facebook. Det var ikke alle som var så positive til å begynne med, at de måtte inn i Facebook og bruke det. Men nå i etterkant så er alle veldig fornøyde med det, de tilbakemeldingene jeg i hvert fall har fått på det. Så hvorfor jeg bruker det? Jo, det er den kanalen der studentene befinner seg. Personlig så er jeg en Facebook-fan og bruker Facebook veldig mye i løpet av både arbeidsdagen og fritiden min. Driver både mye med veiledning og kontakt med venner, studenter via Facebook. Så det har blitt et veldig naturlig del av min hverdag. Det er det jo ikke sikkert det er for alle. Men som sagt, jeg vinner da 89% av våre studenter som faktisk er innom her hver dag. Det jeg gjorde, det var at jeg opprettet en gruppe, og det skal jeg øyeblikkelig vise deg hvordan man gjør. Og det jeg gjør når jeg starter en klasse, og jeg gjør dette her med alle klassene mine, jeg skriver opp på tavla, dette her er gruppa vår for dette semesteret, sier jeg. Og så skriver jeg opp det på tavla, og mine studenter, der har alle laptop-PC'er. Så da blir det sånn, da får dere ett minutt, kom dere inn på denne Facebook-gruppa. Det skal være et viktig læringsverktøy i min undervisning. Og da skriver jeg det på tavla, og studentene er veldig kjapt inne og melder seg inn i den gruppa. Det de rett og slett gjør er at de skriver bare inn i søkerota på toppen her på Facebook, så skriver de inn navnet på gruppa, og da trykker man her IKT for lærere. Det er helt riktig, dette er gruppa for 2011. Og så har jeg første uka jeg starter et studium, så er denne gruppa åpen. Og etter en uke så lukker jeg gruppa, slik at bare de som er i klassen kan få se hva som skjer inne der. Etter den tid, ja da må man søke om medlemskap for å være med. Her borte ser du en oversikt over de 36 studentene som jeg hadde i høst som mine studenter. De ligger da inne i gruppa IKT for lærere. Da skal jeg vise deg hvordan jeg tar og oppretter en egen Facebook-gruppe for en klasse.
Jeg går på en funksjon som heter grupper. Trykker på grupper her borte til venstre. Når jeg har trykket på grupper, så får jeg fram alle gruppene mine, og som du ser så har jeg veldig mange forskjellige grupper. Nå skal jeg opprette en ny gruppe, og da trykker jeg på opprett en gruppe. Da skriver jeg inn navnet på hva jeg vil at den gruppa skal hete, og nå oppretter jeg IKT for lærere 2012. Hvis jeg vil ha et spesielt ikon som er knyttet opp mot denne gruppa, så kan jeg godt velge det, men det må jeg ikke gjøre. Her kunne jeg skrive inn medlemmer, navn på de medlemmene som skulle være med i denne Facebook-gruppa. Men der baserer jeg meg kun på de som er vennene mine. Og her kommer et veldig viktig aspekt. Det er ikke nødvendigvis sånn at hvis du vil bruke Facebook i din undervisning, så må du være venn med studentene. Når det gjelder dette med venn med studentene, så synes jeg det egentlig er tre valg å ta. Det ene er, ja, jeg er venn med studentene mine. To, ja, jeg er venn med studentene mine, men jeg lager en limited profile, slik at ikke de kan se det meste av det som skjer på min Facebook-profil. Av mine 700 venner, så er det ca. 500 som ligger i såkalt limited profile, som ikke kan se hva som skjer i privatlivet mitt, bare som kan se det som skjer i det offentlige livet mitt. Og den tredje løsningen, det er at jeg faktisk ikke er venner med studentene i det helt tatt på Facebook. Og da er det en annen ting som gjelder, da må jeg ha en gruppe. Og jeg kan altså opprette en gruppe sånn som jeg gjør nå, og der kan jeg kommunisere med studentene uten å være venn med dem. Når jeg holder på å opprette, så nå hopper jeg over medlemmer, og så går jeg inn, og så trykker jeg på hvordan skal denne gruppa være. Den skal være åpen. Det skal jeg ha i dette tilfellet. Etter en uke ute i studiet, så trykker jeg på lukket, og da får ikke hvem som helst lov til å melde seg inn lenger. Da må de spørre meg som administrator om de får lov til å melde seg inn. Og hvis dette skal være hemmelig, så kan jeg velge den som en hemmelig gruppe. Det har jeg for eksempel brukt hvis jeg har planlagt utrykningslag, og da har jeg gitt adressen invitert mennesker, men ingen kan søke seg fram til gruppa. Det er også en mulighet. Men lukket, det holder som regel i form av klasselister for at folk skal kunne søke seg fram til det og be om å bli medlemmer. Det som er fint med å ha gruppa lukket, da får du kastet ut veldig mye sånn forstyrrende elementer av andre mennesker som har lyst til å se hva dette er for noe, og så videre. Nå velger jeg åpen, og så trykker jeg på opprett. Her måtte jeg i hvert fall skrive ett navn, så da kan jeg jo skrive Ole, som er hjelpelæreren min i dette faget. Så velger jeg at Ole skal være med på den, og så trykker jeg på opprett. Da får jeg lov til å opprette en gruppe. Da har jeg kommet inn i gruppa IKT for lærere 2012, og det er altså denne adressen her som jeg nå oppgir på tavla eller på e-post til studentene, og ber de melde seg inn i denne gruppa. Og når jeg først har studentene inne i en gruppe, så har jeg en del fine muligheter. En ting er å holde kommunikasjonen oppe gående sammen med studentene. Da velger jeg å gå tilbake til den jeg allerede har brukt et semester. Her ser dere en del kommunikasjon med studentene. Studentene spør for eksempel her, så er det en student som spør når begynner neste del av kurset. Og da er det en av de andre studentene som faktisk går inn og svarer på det. Det er ikke nødvendigvis alltid læreren som må inn og svare på de spørsmålene som kommer her. Sånn veldig typisk i studiet, så har jeg lagt ut linker, filmer, ting de skal forberede seg på. Jeg har lagd videovitaminer, som jeg har lagd før forelesningen, sånne videosnutter, som forteller om hva studentene skal forberede seg på før de møter i undervisning hos meg. Alt sånn er blitt lagt ut fortløpende i Facebook. Samtidig så har vi filmet forelesningene, vi har lagt ut film av forelesninger, vi har også direkte sendt film av forelesninger. Her er det en student som sier at den ikke finner et opptak, og så har da en av hjelpelærerne mine vært inne og lagt til opptak igjen som manglet. Det er høyst frivillig for deg som lærer om du vil ha 24-timers forhold til dine studenter, eller om du vil ha et 9-4 forhold. Hvis du har et 9-4 forhold, helt greit, det er sånn du har det. Men jeg som lever på Facebook hele døgnet, jeg synes det er helt greit å bruke noe av min privattid
til å svare studentene fortløpende når det skjer noe. I det øyeblikket det har kommet en ny melding inn på denne gruppa, så får jeg automatisk en rød jordklod her oppe på toppen, som alle andre innbeskjedene jeg får i Facebook. Og da kan jeg se at det er en student som stiller et spørsmål, og jeg kan svare på det med en gang, eller jeg kan velge å vente til jeg kommer på jobben med å svare det. I tillegg så er jeg så heldig at jeg har en del hjelpelærere, og der er det sånn ofte at hjelpelærerne mine er inne like mye eller mer enn meg, og svare på spørsmål, som slipper jeg som kursleder å svare på de spørsmålene. Så veldig praktisk å holde den daglige kommunikasjonen med studentene innenfor de rammene du velger å sette selv. En annen viktig ting er at når jeg skal gi fra meg en URL for eksempel, la oss si at jeg skal gi fra meg adressen til denne gruppa her, da tar jeg ofte, i stedet for å ta opp den på en storskjerm og fortelle studentene, skriv inn denne adressen her, så sier jeg alltid i begynnelsen av forelesningstimen, vær logget inn i Fronter, for jeg bruker dette som et verktøy i min undervisning, og hvis jeg vil at studentene skal inn på en spesiell link for eksempel, så bare limer jeg inn den linken, og så trykker jeg på publiser, og så kan studentene gå inn og klikke på linken, i stedet for å måtte skrive inn URL-en oppe i toppen av ruta, adresseruta i nettleseren. En annen viktig ting, det er at man kan opprette arrangementer. Jeg dro for eksempel til London med en klasse, og da var spørsmålet selvfølgelig, hvem skal være med? Og jeg trykket på opprett arrangement. Opprettet arrangementet, satt da London-tur. Så var det da, hvor skal vi igjen? Vi skal til London. Og så skrev jeg detaljer, hva som skulle skje for noe. La til et bilde gjorde jeg sikkert også. Og så opprettet arrangementet. Og så automatisk så inviterte jeg da alle medlemmene av gruppa IKT for lærere. Jeg opprettet altså arrangementet gjennom klassegruppa mi. Og da var det sånn at jeg sa at den og den datoen er det bindende påmelding. Og så brukte jeg utgangspunktet på de som hadde meldt seg på dette arrangementet, til å bestille hotellplass i London, for eksempel. Når de skulle bestille flyreise, så ga jeg ut de praktiske informasjonene i forhold til hvordan flyreise skulle bestilles. Det ga jeg ut på Facebook. Jeg hadde studenter som var i praksis i Malawi. Jeg skulle ha noe inndeling i forhold til skal du på barneskolepraksis eller ungdomsskolepraksis? Og jeg la ut dette her på Facebook, i løpet av 24 timer så hadde alle studentene, også de som var i Malawi, hadde svart på hva de ville for noe av utplassering. Sånne arrangementer er veldig ålreit å bruke når du først har en gruppe, for da sender du til alle som er medlemmer av gruppa. Jeg kan stille spørsmål til gruppa. Er det noe fag? Er det noe dere har problemer med? Spørsmål, vi kan ta avstemninger, legg til meningsmålingsalternativer her. Hva trenger vi å repetere? Spørsmålstegn. Og så kan jeg legge til meningsmåling på denne måten, og da kan jeg legge til Word, for eksempel Excel, PowerPoint, og så videre, så trykker jeg på publiser, og så kan jeg la den ligge da ute, skriver jeg for eksempel at jeg lar den ligge ute i et døgn, og så får jeg en tilbakemelding fra studentene etter hvert som de svarer på den her, med stemmegivning i forhold til demokratiske avgjørelser. Jeg pleier også å legge ut en del bilder av studentene. I mitt fag så er det ofte nyttig å ta bilder og bruke bilder til mange forskjellige ting. Jeg avtaler da med studentene før kurset starter at det er greit at vi legger ut bilder i en lukka gruppe. Det vil si at kun de medlemmene av gruppa får se bildene. Og det gjør jeg ved at jeg går på bilder og videoer her, så laster jeg inn bilder i gruppa. Og hvis da gruppa er lukket, så er det ingen andre i verden som får tilgang til disse bildene. Som nevnt som tidligere, så filmer jeg forelesningene mine, og de sendes direkte ut via internett.
Og de studentene som ikke befinner seg i rommet sammen med meg når jeg faktisk holder forelesningen, de gir også mulighet til å stille spørsmål. Så det jeg ofte gjør når jeg starter en forelesning, så går jeg inn her og så velger jeg chat med gruppe. Og så får jeg opp en gruppechat nederst her. Der skriver jeg da for eksempel hei, trykker enter. Og der kan også studentene stille spørsmål til meg i løpet av forelesningen, selv om de ikke befinner seg i samme rom. Ofte så har jeg hjelpelærerne mine som overvåker chatten, og eventuelt, det er ikke så lett å følge med på chatten samtidig som du underviser, så da er det hjelpelærerne mine som forteller meg hva som faktisk står i denne chatten. Jeg har muligheten til å opprette dokumenter slik at de blir liggende synlige for studentene, da typisk over lang tid. På veggen her så blir jo ting flyttet nedover hele tiden. Hvis det er for eksempel arbeidskravsoversikt eller noe sånt, så kan jeg legge inn det her på dokumenter. Og så kan jeg ta og skrive en titel. Fag. Og så kan jeg skrive en beskjed, og så kan jeg opprette et dokument. Og det dokumentet blir da liggende tilgjengelig for studentene hele tiden. Først så ser du det på veggen, men du får alltid liggende her, så kan du se oversikt over de dokumentene som er tilgjengelige i rommet for studentene. Da er jeg tilbake i den nye gruppa mi. Nå er det sånn at alle som er vennene mine, kan jeg skrive her, så kan jeg skrive inn Marius, skal vi se. På denne måten, og han er også hjelpelærer med meg, så da kan jeg trykke inn Marius i den her i forhold til de som er venner med meg. Men som regel så er det altså å skrive på tavla, og studentene melder seg inn. Men så etter hvert så skal vi lukke denne gruppa, for jeg er ikke interessert i støy utenfra fra folk som ikke er studentene mine. Så det jeg skal vise nå er hvordan jeg lukker gruppa for offentligheten. Og da går jeg opp til høyre her på dette tannhjulet, trykker på den, og så går jeg på rediger gruppe. Her inne kan jeg da gjøre en del forskjellige ting. Jeg kan velge et bilde som skal være det bildet som jeg har som oppe i høyre venstre hjørne på min. Da velger jeg for eksempel en Høgskolen i Østfold logo. Trykker jeg på åpne, og så lastes den Høgskolen i Østfold logoen inn. Og nå vil jeg at dette skal være en lukket gruppe, så da trykker jeg på lukket. Så kan jeg gå ned og si at alle nye medlemmer fra nå, de må være godkjent av meg. Hvis ikke jeg gjør det, så kan eventuelt andre i klassen godkjenne studentene inn. Ofte er det praktisk, for du har muligheten til å kaste ut folk hvis du ikke vil ha dem i gruppa di etterpå. Så kan jeg opprette en e-postgruppe, slik at man kan sende e-post til alle sammen fra et annet eksternt e-postsystem. Det pleier ikke jeg å bruke, for jeg pleier å bruke Høgskolen i Østfold sine e-postlister når jeg sender e-post til studentene. For vi bruker også Høgskolen i Østfold sine e-postadresser når vi sender til dette her. Denne her som heter beskrivelse, her kan vi skrive inn beskjeder til studentene som blir liggende mer synlig enn andre ting. Og jeg kan hele tiden skrive det nyeste øverst. Her kan jeg legge spesielt i starten av studiet en del sånn praktisk informasjon om gruppa. Her nede så velger jeg om det er bare medlemmer eller utenforstående som kan skrive inn, eller om det er bare jeg som lærer og administrator som kan gjøre det. Hvis jeg trykker nå på lagre, sånn, da lagrer jeg den informasjonen om gruppa mi, og så går jeg opp på toppen her, og så trykker jeg tilbake til gruppe. Hvis jeg nå trykker på vis alle, så får jeg fram alle medlemmene i gruppa mi. Og Ole, han er jo hjelpelæreren min, så fordi at han skal kunne gjøre og ordne med gruppa underveis, og ikke bare meg som er faglærer, så utnevner jeg også Ole til administrator. Trykker jeg på utnevn til administrator, og nå er også Ole en som kan styre og administrere denne gruppa sammen med meg. Veldig ofte så er det egentlig disse hjelpelærerne som styrer og ordner det daglige driften for meg inne i denne gruppa. Nå kan vi se opp på toppen her at det er en lukket gruppe, og alle nye medlemmer av klassen, de må søke om å bli medlemmer, og da kommer de opp her borte til høyre, ønsker om medlem, så står det godta eller avslå.
Og hvis jeg avslår, så kaster jeg den ut. Da får den ikke være med på gruppa. Trykker jeg godta, ja, da er den inne i det gode selskapet for å være med inne i klassens Facebook-gruppe. Vi har en funksjon som heter varsler. Det er ikke nødvendigvis sånn at jeg må gå inn her hver dag flere ganger om dagen for å se at det faktisk skjer noe i Facebook-gruppa til denne klassen. Jeg kan gå inn her der det står varsler, trykker jeg på den, og så passer jeg på at den står på på. I det øyeblikket noen skriver noe inn på veggen på denne klassen, så vil jeg få det opp som en merknad på jordkloden min, som at den blir rød. Og da ser jeg at det har kommet inn et varsel, og da trykker jeg på hurtiglinken og kommer rett inn til denne klassen etter hvert som det skjer noe der. Og det er veldig ordentlig, da sitter ikke jeg og trenger å oppsøke informasjonen. Informasjonen oppsøker meg og gir beskjed når det har skjedd noe der som jeg kanskje bør ta en titt på. Hvis du har veldig mange grupper slik som jeg har, så kan det være lurt å legge inn den aktive klassen du har dette semesteret i de gruppene som syns her borte til venstre. Jeg har sikkert 60 grupper som jeg har laget å styre med eller er medlem av, så her blir det veldig mange, så det er kun de viktigste for meg som ligger fremme her. Hvis jeg går til venstre for klassen, så trykker jeg på denne pennen, og da kan jeg velge å trykke på legg til i favoritter. Og da blir den liggende på toppgruppen her, som jeg alltid har fremme. Hvis jeg trykker på rediger innstillinger, så kan jeg velge hva jeg får beskjed om. Alle innlag, alle aktivitet, venners innlegg og så videre. Jeg pleier å ha den på alle innlegg når jeg har en aktiv klasse på Facebook. Da håper jeg kanskje du har fått litt inspirasjon til å ta i bruk Facebook-gruppe sammen med dine studenter. Veldig viktig å si da, at ofte så finnes det veldig mange flinke studenter ute i klassen som faktisk kan hjelpe deg å holde orden på denne gruppa og denne klassen. Så det finnes veldig mye ressurser ute blant studentene. Og det er viktig å si at selv om jeg brukte dette her et helt semester, så brukte jeg selvfølgelig også veldig mange andre digitale verktøy. Og jeg gikk heller ikke helt bort fra å bruke fronter. Vi brukte fronter til å levere arbeidskrav, innleveringer, oppgaver i studiet. Så det selve innleveringsmodulen som er i fronter eller LMS-et, det har jeg ikke noen god løsning for i Facebook. Det kunne man eventuelt brukt en Dropbox-løsning eller noe sånt nå, hvis man ikke hadde et LMS. Men jeg synes at det ga veldig mye positivt i forhold til den klassen. Det sa også studentene på studentevalueringen, at det er veldig ordentlig, og ikke minst at de kan ha dette sosiale nettsamfunnet sammen og få en større klassesammenhørighet innenfor dette lukka rommet der det faktisk bare er studenter i klassen. Da håper jeg du fant dette interessant, og jeg ønsker deg lykke til med bruk av Facebook med dine studenter.